temabytte i 1730 nå. Du husker det sikkert selv fra du gikk på skolen. Fristelsen for å jukse, hvis den bød seg, var det mange som tok. Man brukte kanskje for eksempel en jukselapp eller noe skrift på armen. Det blir nå byttet ut med noe ganske mye mer avansert. En helt ny nettside kalt ChatGPT kan faktisk skrive hele diktanalysen for deg. Eller eksamen, om du vil. Et ekstremt nyttig verktøy, mener noen, mens andre er bekymret for konsekvensene for utdanningssystemet, for eksempel. Så har vi akkurat hatt en debatt her på TV 2 Nyheter nå om fattigdom. Vi tenkte vi skulle starte denne debatten med et lite eksempel. Hvis jeg for eksempel nå går inn på tastaturet mitt her og skriver inn følgende tekst: argumenter mot å gi 14 milliarder til de fattige i Norge. Inn i denne chat-roboten som du ser på skjermen nå. Dere ser teksten min, og så går det noen få sekunder. Og så kommer det da en hel rekke argumenter mot å gi 14 milliarder kroner som Christian Ringnes ønsker da, til fattige i Norge. Så enkelt kan det altså gjøres, og det er tema for det vi skal snakke om i noen minutter her hos oss nå. Vi har fått flere gjester i studio, men jeg begynner med deg, Hans-Petter Nygård Hansen, teknologiekspert. Du har selv skrevet om dette fenomenet i en tekst hvor jeg skjønner at du har brukt noen av argumentene, så har du brukt denne roboten til å få argumentene for deg. Hva handler dette om? Hva er det for noe? Det vi snakker om er jo naturlig språkbehandling, NLP på engelsk, en kunstig intelligensassistent som forstår naturlig språk, og som gir deg... På norsk? På norsk, ja. For første gang jeg testet den, så tenkte jeg det er for godt til å være sant at dette er på norsk, så jeg begynner selvfølgelig da på engelsk, og til da min store forbærelse så fikk jeg jo da svar tilbake på norsk, og da blir man jo enda mer hoderystende imponert. Så det er jo helt fantastisk at det er mulig. Og så melder det selvfølgelig et par sånne bekymringer. For dette er på en måte, hva skal vi si, Google 2.0 på en måte, eller? Ja, Google 2.0, det er jo de som snakker om at Google sin søkemotorteknologi kommer til å bli disrupta og ødelagt som følge av den teknologien her. Det får nå tiden vise. Det er ikke bare undervisningsformen som står i fare for å bli litt disrupta. Det kanskje jeg er mest bekymret for, er jo at når teknologien virker så fantastisk bra, så kan man jo være fristet til å ta all den informasjonen man får tilbake for god fisk. De sier jo at ikke de skal drive med falske nyheter nå, men dette er jo bare en av veldig mange andre tjenester. Så man kan jo bli enda mindre kritisk til hva det er man faktisk da tar inn. Og man kan bli enda latere i forhold til hva det er man faktisk da lærer. Vi kommer tilbake til den kritiske stemmen, men vi må snakke litt om teknologien bak. Også Morten Irgens, du er prosjektleder ved Høgskolen Kristiania og har drevet med AI, altså kunstig intelligens, i en årrekke. For det er kunstig intelligens dette handler om, eller? Ja, det er det. Dette dreier seg om maskinlæringssystemer, store språkmodeller. Kunstig intelligens dreier seg om to ulike ting. Hvordan vi lærer, og hvordan vi resonerer og bruker det vi har lært. Og dette dreier seg om begge deler, men primært om store lærte modeller. Språkmodeller. Så det jeg pleier å si at dette er kun en papegøye. Utrolig fascinerende, god papegøye. Den skjønner jo ingenting av det den sier, og derfor så må du ikke ta noe for fisk, som du kaller det. God fisk. Eller ful. Ja. Nei, absolutt ikke. Så man skal beholde skepsisen her til det man får tilbake? Ja, men det som er problemet er at når noe er så velskrevet og fluid og flott og velargumentert, så lar man seg lure. Ja. Og det de som kommer seg fram her i verden, holdt på å si, i fremtiden. Det er de som vet hvordan de skal bruke sånne systemer. Jeg spurte noe også. Kan du lage falske nyheter for meg? Da får du svar tilbake. Ja, ikke sant. At du er opplært og trent til å ikke gjøre det. Og så tenker jeg, det er sikkert helt sant. Ja. Og dette har gått som en farsott her hos oss i TV 2 i ettermiddag. Folk har skrevet inn de merkeligste ting og fått de merkeligste og gode svar. Og den har fått utrolig mange brukere på kort tid. Ja. Og så til lærerperspektivet her. Siv Sørås Varland, lektor og daglig leder for landslaget for norsk undervisning. Før vi snakker mer med deg, så tror jeg vi skal vise et eksempel som vi også lagde litt tidligere, eller som vi lagde litt tidligere i dag. Jeg skrev rett og slett inn en tekst hvor jeg ba da det kunstige intelligens, eller denne chat-roboten, lage en analyse av Knut Hamsuns sult, en oppgave som sikkert mange elever opp igjennom har fått bryne seg på. Og da får jeg også da en ganske, i hvert fall ved første øyekast, en god tekst da, tilbake, uten å på en måte fordype meg i Hamsun i det hele tatt. Og det er derfor dere lærere er bekymret, regner med. Absolutt. Problemet fra
fra vårt og mitt perspektiv, det jo at norskfaget har en særlig, et særlig ansvar for å lære elevene å skrive, og det jo ikke, altså, det jo ikke bare produktet, det skriftlige produktet, det som av verdi, det jo prosessen, det jo skriveprosessen, og hvordan man bruker skriving som et redskap for tanken, som et redskap for å lære. Og det å skrive, altså jeg kan ikke se hvilket annet medium som kan konkurrere med skriften når det gjelder et medium som bidrar til å utvikle tanken. Altså du, det du skriver, du får tanken din ned på papiret, det står stille, du kan studere de tankene, forholde deg kritisk til de. Det er et samspill mellom tanke og skrift. Det er så verdifullt, og det er så viktig. Så jeg er redd for å miste skriften. Altså, så for dere som lærere vil det sikkert være uhyre vanskelig å avsløre om en oppgave er blitt levert inn på denne IT-koden? Absolutt, absolutt. Og altså, det er jo ekstremt frustrerende også hvis vi skal bruke tiden vår på å drive og være detektiver og avsløre bruk av teknologi som ikke... Og dere har allerede levert inn en bekymringsmelding til stortingspolitikerne våre. Jeg oppfatter deg, Jørgen, som den mest positive her til denne teknologien. Forstår du bekymringen fra lærerhold? Ja, men jeg vet ikke om den på lang sikt er vesentlig. Jeg er enig i at skriftspråk og det å skrive er med på å bygge din egen evne til å resonere, for eksempel. Men det er jo ikke det man alltid skal gjøre når man skriver. Man må vite å bruke verktøyene til det de skal brukes til. Mm. Og dette verktøyet kan brukes til så mye. Men et kommentar her at på Høgskolen Kristiania så foret vi inn andre års eksamensoppgave i biomedisin til dette systemet, og flere ulike oppgaver, og det svarene evaluerte vi fra B og til E. Og den E-svaret som var dårlig, det var fordi det var et veldig komplekst spørsmål. Mm. Men altså, dette er et verktøy som gjør at min kjære mor, som har et problem med å bruke Google og hente informasjon ut av internettet, nå kan bare stille et spørsmål og få et svar, så må man da... Altså, ja, jeg må legge til det. Jeg synes for det første det er bra at man stiller kritiske spørsmål. Litt viktig nå, for dette er en Pandoras eske. Ja. Og da synes jeg det er viktig at man tar de debattene ganske tidlig. Og det var innom nå om fattig og rik spørsmålet før den debatten her. Og det er klart, det vi kan risikere å få hvis ikke vi får politikere på banen umiddelbart, det er jo... For dette må reguleres, tenker du, eller? Altså, ikke bare nødvendigvis reguleres. Den tjenesten vi snakker om nå er gratis. Det er en liten tjeneste, den kommer til å bli mange tjenester. Vi kan plutselig risikere å få et klasseskille hvor de dyre, gode tjenestene koster mye mer penger, og så har du råd til det, og så er det de andre som har råd til bare en litt dårligere tjeneste. Og så lager man da... Et klasseskille, da lager man en syntetisk i tillegg, da. Klasseskille. Jeg har bare lyst til å si, altså, selvfølgelig, det er nettopp det som er poenget, at man må alltid sitt bruk, sant? Men det må også være lov å snakke om det vi er bekymret for, som er elevenes skrivekompetanse. Og så er helt... For det er også en slags regulering, vil jeg tro, da. Ja, og det er nettopp det, sant? Altså, vi må få lov til å få redskaper som gjør at vi kan kontrollere bruken. Nå er ikke jeg noen mekaniker, men jeg hadde bare lyst til å teste i sted. Jeg sjekket, vi kan få et eksempel også, på hvordan man for eksempel kunne skifte tennplugger på en Toyota Yaris, skrev jeg inn. Dere ser teksten her nå. Og jeg fikk da en glimrende beskrivelse, så vidt jeg kan bedømme i hvert fall, på hva man skal gjøre. Skru motoren av og skru den ene tennpluggen ut med så stor skiftenøkkel og hva det måtte være. Altså, det viser bare hvor altså, det er ikke bare til diktanalyse, men det er liksom alt. Ja, altså, det er ganske mange utviklere som skriver programmering, altså dataprogrammer nå i dag, hvor du også bare kan stille spørsmål. Jeg tok og spurte om man kunne lage Hangman på Basic for gamle Commodore 64, og fikk kildekoden, og en klart for å kopiere det og legge det inn. Jeg ba dem å skrive en algoritme i Perl, programmeringsspråk, det gjorde den. Jeg er ikke tilhenger av regulering. Jeg tror at vi må, for å regulere så må vi vite hva vi er redd for. Og det bruksområdet til dette verktøyet er så bredt at å regulere det for å sørge for at man får god norsk opplæring i skolen, det blir vanskelig. Så jeg tenker som så at vi ikke vet helt hva slags fremtid vi går inn i, og at vi får ta og regulere, og at det offentlige og vi som samfunn må ta en debatt og beslutning om hva det er vi ønsker når vi ser hva det fører til. Og det gjør vi ikke i dag.
Dette som å måtte regulere bruken av... Og runde av hvis du kjapt. Ja, for jeg tenker jo at det motsatt. At før vi lar dette skylle over oss, så må vi prøve å ta litt kontroll. For her blir det jo maskinene som tar kontroll over menneskene, og ikke motsatt. Nei, jeg ble så frustrert. Jeg vil ikke bare legge meg ned og bare la det skylle over. Vi er nødt til å prøve å ta kontrollen, i hvert fall i klasserommet, som er mitt domene. Da. Ja, jeg tror heller at vi skal se på dette som samfunn, når vi ser hva det fører til, og jeg er enig at det skjer et klasseskille også. Så du vil se hva som skjer før vi gjør noe? Ja, jeg tenker bedre før vi var her. Men vi vet ikke hva som skjer. Men hva antar vi, hva kan skje da? Hva tror vi kan skje? Hvis vi setter på oss noen skeptiske briller, hva tror du, Hans-Petter? Altså, nå lever vi lever i en global verden nå, hvor vi deltar i et verdensmesterskap og ikke et Norgesmesterskap. Ja. Og det finnes ondsinne aktører, og det finnes godsinne aktører. Ja. Hvis ikke dette løftes opp på et europeisk perspektiv, umiddelbart inn i bildet. Det er jeg helt enig i. Jeg vil si at jeg har snakket mye med elevene mine om det. De er veldig reflekterte når de får sjansen til å snakke om dette, og om hva som er på spill. Jeg har spurt på liksom lengre perspektiv. Da. Ok, si at vi outsourcer skriving, tenking til maskiner, hva skjer da? Og så sier de, ja, da blir vi jo som dyrene i dyrehagen da. Vi er ikke menneskelige lenger, altså vi mister noe av det naturlige. Dette er et eksistensielle spørsmål. Ja, men det er sant. Ja. Vi hadde samme diskusjon når kalkulatoren kom på bordet. Det er ikke det samme. Ok, det vet du bedre enn meg. Men du ser vel også at det må være, altså, dette virker som en veldig god måte å innhente informasjon på en rekke områder, eller er du skeptisk? Ja, selvfølgelig. Ja. Altså, det er jo som du sier, det er bra også for et demokratisk verktøy som gjør at mange kan få mye informasjon. Masse innspill, ideer, kreative prosesser også. Så reflekterer det alle fordommer i verden gjennom. Ja. Jeg så en kollega skrev at dette var den største teknologiske revolusjonen siden smarttelefonen. Er det å dra det for dem, eller er han inne på noe? Det er ikke en stor plutselig ting. Den første chatboten ble laget i 1966, og det har gått gradvis fremover. Det som er forskjellen nå, er at den plutselig har blitt så enkel å bruke, gjort tilgjengelig for alle. Inkludert moren din. Inkludert min kjære gamle Beate mor. Vi må gi oss Hans-Petter Nygård, Morge, Morten Irgens og Stiv Sørensvåland. Takk skal dere ha alle sammen for at dere snakket mer om dette spennende temaet her hos oss i TV 2 Nyheter.